Ja, da har vi gått ombord i en Cormate, som er faktisk en av messens store sensasjoner, uten at så veldig mange vet det ennå. For under her, under motorlokket, så skjuler det seg en liten sjeldenhet. Egil, kan du ikke hjelpe meg å ta opp lokket, så får du vise meg hva det er. Og her ser vi åpenbaringen. Det er en Mercury Cruiser 370 hester, og faktisk så er det den første motoren i Europa. Egil, si litt om den. Ja, dette her er en 370 hester TDI-motor, som egentlig i stedet for å bygge på klassisk at dieselmotorer bygges på anleggsmotorer og lastebilmotorer, så er denne her bygd på en personbilmotor. Og det gjør at motoren blir vesentlig lettere, mindre vibrasjoner og mindre støy. Dette er også en V8, så den er bedre balansert enn det som tradisjonelt sitter i sånne båter, og det er jo en rekkesekser. Så den V8-konstruksjonen, den gir også mye mindre vibrasjoner. Men du må fortelle meg, hvordan har du fått Mercury Cruiser til å levere den første motoren i Europa til deg? Ja, vi har hatt et langt og godt samarbeid med Mercury i mange år, og så har vi jo lang erfaring med å bruke Mercury Cruiser diesel, så vi har jo god referanse i forhold til tidligere motorer som vi har erfaring med, da. Men den første 370-hesten, den forrige var 350? Den forrige var 350, det var jo egentlig en oppstart, og det har ikke blitt levert så veldig mange av den heller. Så det er jo nå med den nye 370-hesten hvor Mercury egentlig har bygd om motorene helt i sitt konsept, blant annet med smartkraftsystem, som er standarden for disse innbordsmotorene, da. Så dette her er jo på en måte kanskje første motoren som i sin helhet er bygd som en Mercury Cruiser-motor. Det blir spennende, og vi kan også glede våre lesere med at båtmagasinet skal ut og teste denne båten, så kjapt Egil er ferdig med motorinstallasjonen. Så vi ser frem til det, og kommer tilbake igjen med spennende innslag.